Jeg kommer jo da hjem fra jobben som vanlig. Huset vårt er tomt. Går inn i huset. I gangen er det for det første så er det møkkete. Det er fotspor, sånn jordleire i gangen. Og når jeg da kommer inn på soveværelset, så ser jeg jo at der er det rotet. Alt er oppe, skaper er oppe. Smykkeskrin er tatt ut og endevendt. Alt er kastet hulter til bulter, og alle verdisakene våre er vekk. I løpet av en måned meldes det 3500 innbrudd i Norge. Antallet skademeldinger tilsvarer 3 slike telefonkataloger. Overraskende nok skjer hele 23% av innbruddene i private hjem på dagtid mellom klokka 7 og klokka 17. 37% av innbruddene skjer gjennom hoveddør. Låste ikke du døra, Bjørn? Jo, visst. Nei! Det har vært innbrudd her, og som det ser ut. Nei. Og så stua da, Bjørn. Her ligger jo utover alt. Bord og nei, og bøkene. Når hoveddøra blir valgt som innbruddsvei nummer 1, skyldes dette i hovedsak dårlige låser. Svakheten finner vi her i selve låskassa hvor reilen sitter. Denne er altfor kort og altfor lett å bryte i stykker. Dessuten så har denne låsen en innvendig knappevrider som gjør det enkelt for tyven å knuse ruta i døra, stikke handa inn og låse opp. Det tredje svake punktet finner vi i karmen. Her sitter sluttstykket. Og dette sluttstykket er alt for svagt til å tåle et innbrudd. Men det hjelper ikke om man sikrer ytterdørene, så lenge tyvene tar seg lett gjennom vinduet ved å fjerne listene og ta ut glasset. Mange vinduer har denne konstruksjonen, som gjør innbrudd lett. Dette kan enkelt forhindres ved å bore opp skruene, slik at en skrutrekker ikke får tak. Tyvene vil helst ikke knuse store vinduer, og det er jo ganske forståelig. Det påkaller stor oppmerksomhet. Det tyvene også er redd, er for å skjære seg på skarpe glasskanter. Derfor knuser de bare litt av glasset, stikker handa inn og tar opp vinduet på denne måten. Det finnes imidlertid et enkelt tiltak som kan hindre at tyvene kommer inn på denne måten. Det er en vinduslås, og denne låsen monteres i karmen og skrus fast. Innbruddstyvene er ofte på jakt etter boliger der ingen er hjemme, og de har flere spor å gå etter. Overfylte postkasser er et av de sikreste tegn på at boligen er forlatt. Tomme søppelstativer vitner også om at folk er borte. Organiser derfor en effektiv nabohjelp. Normalt anser jeg meg selv for å være en person som ikke akkurat hadde potensial eller noe for å kunne få psykiske problemer av noe så enkelt som et innbrudd. Og sånn som det er blitt nå, så ligger vi og våker om natten. Så angsten, den har nådd oss alle sammen. En faktor som jeg ikke trodde kunne eksistere før man merker det selv på kroppen. Det kan være ille å rydde opp etter et innbrudd, men en vannskade kan være mye verre. Ja, vi gikk vel og la oss i 10:30-11 tida, og vi våkna da
litt før 4:30 da og hørte den der lyden der som jeg ikke fikk forklart, hadde noen forklaring på hva egentlig kunne være for noe, så jeg fikk ikke fred før jeg måtte stå for å undersøke hva det her var. Bare når jeg åpnet døra, så var det jo, det var jo allerede vann da i gangen, for vi har jo ikke terskler i huset da. Liksom når du da kom ned trappa og så fikk se, med kjære vene, liksom, det var jo liksom vann overalt, og både fra taket og på gulvet. Det. Og gikk jo da videre inn i peistua, for da tenkte jeg at kjære vene, kan det være vann her? Og, da, og der var, rant jo vann nedover murveggen som vi hadde da, mot badeveggen der, og på ytterveggen der. Og da var det liksom, ja, det ble liksom litt svart. Et øyeblikk da. Årsaken til den omfattende skaden hos familien Undrum ser dere her. Oppvaskmaskiner står i rom uten sluk. Derfor blir skaden så stor ved en eventuell vannlekkasje. Kontroller slangen på maskinen og skift hvis nødvendig. Maten står på bordet! Ja, jeg kommer. Jeg skal bare sette på maskinen. Det er et krav at det skal være sluk i et våtrom. Men det hjelper lite å ha sluk hvis du ikke renser etter med jevne mellomrom. De største og mest omfattende vannskadene i midlertiden, det har vi fra selve rørsystemet i huset. Når du oppdager en vannlekkasje i boligen, er det selvsagt viktig å stenge av hovedkran så fort som mulig. Og da må man vite hvor den befinner seg. Sørg derfor for å merke på en ordentlig måte hvor den er. Vi har en teknisk innretning som kalles aktiv lekkasjevarsler, som fungerer slik at den oppdager vannlekkasjer, enten det kommer fra rørsystemet eller tilknyttet utstyr, og i tillegg så stenger den automatisk vannet ved inntaket. Ved nybygg er det aktuelt å ta i bruk det nye rør i rørsystemet, hvor en eventuell lekkasje ledes til et rom med sluk. Dette systemet er ikke dyrere enn vanlig kobberrør. Hvert år ødelegges boliger for millioner av kroner på grunn av frosne vannrør. Forlat aldri en bolig om vinteren uten å sette på tilstrekkelig varme. Mange av oss pusser opp badet selv, men det de fleste ikke er klar over, er at forsikringen ikke dekker skade som skyldes feil utførelse. Gulvbelegg som avsluttes feil ved sluk gir store lekkasjer. Skadene kan bli omfattende også i etasjen under. Parketten den kom jo, ble ikke lagt da før i november, og da var jo da problemet begynte for oss liksom med det å begynne å flytte rundt, for da gikk vi jo balanserte her da på gulvbjelker og plankebiter, og så bodde vi da inn på et lite rom da, og til slutt da så måtte vi også da flytte ned i garderoben for å oppholde oss der. Det pågikk jo mer eller mindre da i 8-9 måneder, men det er jo avhengig. Vi var to stykker, vi klarte det. Men med en familie, så kan jeg ikke tenke meg at det går å bo i et sånt hus. Altså. Man må selv ha opplevd en vannskade for å skjønne hvor store problem som kan oppstå av noe man en til daglig har stor nytte og glede av. Uten tilsyn og vedlikehold kan vann skape store problem, akkurat som elektrisiteten. Vi har hatt elektrisiteten i Norge i bare et par generasjoner. Men på den tiden har vi blitt fullstendig avhengig av den,
Den har gitt oss mange gleder, men har også skaffet oss en del sorger. Noen av disse sorgene oppstår allerede her, hvor strømmen kommer inn i huset. Hvis noen av disse sikringene løsner, oppstår det et overslag på baksiden, og dette kan bli resultatet. En gang i året bør du derfor skru til sikringene dine. Når vi først står her ved sikringsskapet, vil jeg gjerne minne om brannfaren ved lynnedslag. Når det tordner ute, så lages det store overspenninger på ledningsnettet. Dette følger ledningene inn i huset, og vi kan få en brann. Gjerne lenge etter at overspenningene har gått igjennom huset. Det finnes imidlertid innretninger som verner mot dette. Det kalles overspenningsvern, og monteres i sikringsskapet. Dette gjør at de farlige overspenningene forsvinner vekk fra installasjonen. Elektrisitet og uforsiktighet fører årlig til mange branner. Og denne ofte involvert. Husk at vifteovner kun skal brukes under tilsyn. Vet du forresten at denne maskinen er en av de hyppigste brannårsaker i norske hjem? Vi bruker tørketrommel gang etter gang, uten å rense lofiltret. Og da kan dette lett skje. Mange glemmer å rense lofiltret, enda så enkelt det er. Og det skal gjøres foran hver tørking. Hvis du spør brandfolk hva de har mest respekt for, så svarer de ofte denne. Og grunnen til det finner vi under her, hvor det sitter en termostat. Hvis du forlater et rom med en kaffetrakter, uten å slå av bryteren, og det skjer en svikt i termostaten, da kan det lett oppstå brann. Teknisk svikt i kaffetrakteren kan føre til brann, selv om bryteren er slått av. Husk derfor alltid å dra ut pluggen av kontakten etter bruk. Og apropos kontakt, husker du denne? Orker du den? Så orker du den, tror mange, men det gjør den ikke. Matlaging på komfyr er kanskje overraskende den hyppigste brannårsaken vi har i norske hjem. Du står og lager mat, telefonen ringer, eller det ringer på døra, og du blir borte fra kjøkkenet noen skjebnesvangre minutter. Og da kan brann bli et faktum i løpet av kort tid. Hvis du monterer en komfyralarm, så får du i det minste et varsel før dette skjer. Se å få opp fatten da, vi må gå. Mange hus har brent ned fordi folk bare bruker fjernkontrollen til å slå av TV-apparatet med, og ikke nettbryter. Nå har det imidlertid kommet en innretning som heter TV-safer.